Hei og hjertelig velkommen til gudstjeneste her i Østfoldkirka. Vi er så glad at akkurat du er med og ser på dette programmet. Vi håper at det blir en oppmuntring og til hjelp for det. Velkommen skal det være. Veldig bra, velkommen hit. Torbjørn med bart og greier. Veldig bra. Så bra. Dette er en spesiell dag for oss, og jeg har fått en glede å introdusere dagens taler. Og jeg sa det før møtet at jeg må passe meg ikke begynne å mimre for mye. Men det er jo en stor glede for meg å skal introdusere Åge og dag. Og da tenkte jeg helt tilbake fra Hilde og jeg ble døpt i Den hellige ånd på verdenskonferansen for kirkevekst med Jungi Sjo i Oslo i 1983. Noen av dere var jo ikke født enda. August 1983 så var det for oss et før og etter. Vi kom jo fra Den norske kirke, jeg skulle bli prest i Den norske kirke. Vi slutta våre studier på grunn av liberalteologien faktisk, og vi begynte å få en lengsel etter Gud, og der opplevde vi et før og etter. Et før og et etter. Og da var vi sultne etter Gud, men ingen hadde jo våget å bryte det 11. budet i Norge, at du skal ikke starte nye menigheter, bortsett fra en, og det var Hans Bratterud. Men han ble jo kjent for andre ting. Men poenget er at Åge og kompani hadde sånne samlinger av fornyelse og karismatiske møter inne i Oslo, i samfunnssalen og Folkets hus. Så vi brukte Hille og jeg å få med så mange vi kunne fra Drøbak, hvor vi da bodde, og drog inn der. Og fra den dagen at vi ble døpt Den hellige ånd, så har Åge for meg stått fram som et fyrtårn og en klippe når det gjelder Norge og når det gjelder troens ord. Mange ganger tenkte jeg vil preke som Åge, men uansett så klarte jeg aldri svette like mye som han når jeg preka. Men han har vært et stort forbilde. Og for å gjøre en lang historie kort, og så dro jo Åge til Over There og kom tilbake og startet Oslo Kristensenter. Vi drog til Afrika etter hvert i 1990. Vi var sendt ut av en misjonsorganisasjon, New Life Mission. Så vi hadde jo ikke på en måte, det var ikke en menighet som hadde sendt oss ut. Men vi meldte oss inn i Oslo Kristensenter. Jeg var medlem av Oslo Kristensenter i flere år mens vi bodde i Afrika. Vi ville ha liksom en hjemmenighet. Så både Maria og Hanna er barnevelsignet av Åge. Jeg husker han sikkert ikke på, mens det var fortsatt dere var i Groruddalen. Så det ble de barnevelsignet også der. Og så sendte Oslo Kristne Senter til oss hver måned månens kassett. For du som ikke vet hva det er, så kan du google, så tar du google bilder, så skriver du kassettbånd. Så vil du få opp hva det er for noe. Ja, og da kom det hver måned, jeg tror jeg nesten alle år mens vi var i Afrika. Vi hørte på alle månedskassett, syntes det var fantastisk, og det holdt oss i livet der mens vi var i Afrika. Og når vi da kom hjem på Norgesbesøk, vi var jo ikke på Norgesbesøk på 6 år, men de 14 årene vi var i Afrika. Men når vi var på Norgesbesøk, så fikk jeg bestandig lov til å preke som ferievikar og preke på Oslo Kristensenter en søndag. Og det var stor ære, og noe vi så veldig frem til. Og da er det jo for meg da, good news is on the way, så det er en stor ære for oss å ha Åge og Lillemor her utifra også det som da han står for, men også det som da Oslo Kristne Senter er, som han er grunnleggeren av, men også at den står så fast på troens ord. Den arven og det forvandlet vårt liv, det er troens ord forvandlet oss. En jente fra Misjonsforbundet, når vi hadde nettopp blitt døpt i Den hellige ånd, og ga oss en stabel og sa, dere får ikke de her bøkene, men dere skal få låne dem. Så ga oss noen godt utslitt, det er mange bøker av Kenneth Hagin på engelsk. Og det hadde ikke kommet på norsk enda, og vi bare slukte dem, og det totalt forvandlet vårt liv og ga oss et fundament som å stå på, som fortsatt holder. Og det fundamentet står pastor Åge på når det gjelder troens ord og det å tro på Bibelen. Og det er jeg så glad at også Kenneth og Hanna og mange av dere også har også det samme fundamentet. Så når vi nå slipper løs Åge her, så vet jeg at det er så i trygge hender.
Og ja, nå må ikke jeg si mer, jeg kan prate i lang tid for en annen gang. Ja. Men jeg vil vi skal gi en skikkelig håndklapp og en jubel og ønske pastor Åge Åleskjær velkommen til plattformen. Veldig bra. Marvelous introduction, sa. Veldig fint å være her. Veldig fint å se gamle og unge, tykke og tynne, gråhårede og lyshårede. Veldig herlig å se dere alle sammen. Og nå er det sånn at nå har Erik fortalt litt om sin opplevelse av det. Jeg skal ikke fortelle hele min opplevelse av alt mulig, men jeg skal fortelle det at mitt liv ble forvandlet ved at jeg ble blendet av Jesus. Du vet, Paulus, han opplevde i Apostelens gjerning 9 og forteller det i kapittel 22, i kapittel 28, 27, forteller han om sin opplevelse da han møtte Jesus. For han var en motstander av hele pakka med Jesus, men så tenker Jesus at han tar jeg selv. For han er nemlig, det er mange som kan vitne på folk, men å vitne på Paulus hadde ikke vært lett, kan du si. For han var en motstander av de kristne. Han forfulgte dem, kastet dem i fengsel, var på vei fra Jerusalem til Damaskus for å kaste dem i fengsel. Men saken var at på vei fra Jerusalem til Damaskus, så blir Paulus fullstendig blendet av Jesus. Og han blir slått til marken, og det står: på grunn av det skarpe lyset, sier han i kapittel 22 i Apostelens gjerninger. Slå opp overalt som jeg sier, for jeg kommer til å sitere mange skriftsteder. Men i Apostelens gjerninger 22 så står det at på grunn av det skarpe lyset kunne jeg ikke se. Så han ble ikke blitt blind på den måten som en blind blir blind, men han ble blind på den måten at han var blitt blendet av Jesus. Nå har ikke jeg, prøver ikke å si at jeg har hatt opplevd det samme som Paulus, men jeg sier det var det som skjedde også med mitt unge liv da. Det var det at som 21-åring, eller det var i 1970, så jeg var egentlig 20 år, hadde ikke fylt 21 enda. Bare sånn for deg som vil holde styr på dager og timer og år, vet du. Men det flotte er, jeg hadde møtt Lillemor for øvrig, som er her i dag. Jeg hadde møtt henne på læreskolen i Halden. Og den vinteren, vet du, så var det en skikkelig sånn åndsutydelse i Halden gjennom i flere frimenigheter. Jeg gikk i salen Halden, som var pinsemenigheten, men det var både frie evangeliske forsamlinger, flere andre, og baptistkirken ikke minst, var et sted hvor mennesker møtte Gud. Da. Det er herlig, vet du, når det finnes sånne steder hvor de ba for folk, og hvor det var noe å få, for å si det sånn. For jeg var vokst opp i et luthersk bedehus med veldig, hva skal jeg si, de var så tørre som det går an å få gjort. Men jeg var en glad gutt helt fra jeg var liten, og det flotte er det at når jeg kom dit på læreskolen og møtte Lillemor blant annet, men da hadde jeg blitt forberedt i mitt hjerte på forskjellige måter, så jeg visste at jeg skal tak i det som disse pinsevennene har. Så får jeg fått et tips om det før det. Jeg skal ikke forklare alt det, men jeg bare sier det at den 29. januar 1970, 8:15 på kvelden, 20 kuldegrader bak frikirken i Halden, under åpen himmel, så ble jeg fylt med det hellige ånd. Og skjønner, mitt liv har aldri blitt det samme igjen etter det, for jeg ble blendet av Jesus. Jeg har trodd på Jesus siden jeg var en liten gutt, men du skjønner, jeg ble blendet av Jesus. Det vil si at jeg ser hans herlighet, hans storhet, hans fantastiskhet, og det gjør at der tok det av. Jeg skjønte ganske fort etter det, at jeg egentlig ikke kom til å bli lærer da. Jeg hadde gått til læreskolen for å bli lærer, men saken var, jeg ble jo egentlig en predikant etter hvert, selv om jeg jobbet litt noen år i skolen. Det er veldig bra å være rektor på skolen, det er veldig bra, gratulerer. Men du skjønner, det fine er det at jeg har 5 år i skolen for øvrig, men hele tiden reiste jeg rundt og hadde møter som fritidspredikant, som det het den gangen. Men så havna i Saronsdal, og så videre, og så videre. Nå må ikke jeg fortelle min livshistorie, jeg skal dele med deg et Guds ord, vet du. For jeg er jo et gudsord for landet. Det er viktig å begripe hvem er Åge. Jo, han er et gudsord for landet. Jeg er fra Tune, vet du, i Østfold. Og det er jo en story for seg, som vi hopper over nå. Da går vi rett inn i Bibelen og ser noe som Jesus sier. For du skjønner, fantastisk å få tak på det Jesus selv sier. Han er jo på besøk her på denne jorda i 33 år. Kom fra himmelen.
og ble født av en jomfru og så videre sånn. Men du vet hvordan Jesus blir fylt av den hellige ånd, eller får salvelsen av den hellige ånd da han var 30 år. Og han begynte å, salvet av Gud, gikk han omkring og forkynte evangeliet. Og nå skal vi stupe rett inn i en situasjon som Jesus er. Fordi Jesus, han nemlig i Lukas kapittel 10, og fra vers 38 til 42, så skal jeg lese for deg. Det står nemlig, da de gikk videre, står det, kom han inn i en landsby, og en kvinne som het Martha ønsket han velkommen i sitt hus. Hun hadde en søster som het Maria, og hun satte seg ved Jesu føtter og lyttet til hans ord. Martha var travelt opptatt med alt tjenestearbeidet, og hun gikk da bort og sa, «Herre, bryr du deg ikke om at min søster har latt meg være alene med å tjene? Si derfor til henne at hun skal hjelpe meg.» Unnskyld at jeg ler, men bare sier det. At han sier, kan ikke fortelle, hun sier til Jesus da, kan ikke du fortelle henne at hun må hjelpe meg liksom her, for jeg driver i husarbeidet her, og det er ingen som hjelper meg liksom. Men så sier Jesus da, for hun hadde nemlig satt seg ned ved Jesu føtter. Det er det som er budskapet mitt. Hun satte seg ved Jesu føtter for å høre på hans ord. Så det står i vers 41 da, og 42 står det, Jesus svarte henne, «Martha, Martha, du er bekymret og urolig for mange ting.» Det kunne vært skrevet til mange som er her i dag, og som hører meg siden på det her, så er det viktig å skjønne at «Martha, Martha, du gjør deg strev og uro med mange ting.» Folk stresser med alt mulig mellom himmel og jord, og strever og holder på, og hun drev og tenkte, nå er det viktig at det blir godt selskap for Jesus, og han drev og strevde med det der. Men skjønner, strev og uro med mange ting er ikke det som løser det. Der det står, men ett er nødvendig. Det er overskriften om hva jeg kan snakke om. Ett er nødvendig, sier Jesus. Hun, du gjør deg strev og uro, Martha, med mange ting, men ett er nødvendig. Maria har valgt en gode del som ikke skal bli tatt ifra henne. Amen, amen. Det var teksten. Så ruller jeg sammen boken, og så åpner jeg en annen bok. Hør her. Du skjønner, ett er nødvendig. Det skal vi snakke litt om. Du skjønner, en ting som skiller seg ut, og som er det ene nødvendige som du må få tak på, for Maria hadde skjønt det. At hun hadde satt seg ved Jesu føtter, og hun hørte på hans ord. Så det at du bare har kommet deg hit på det møtet i dag, vet du, gratulerer. Det er fantastisk. Du er allerede blant dem som velger det ene nødvendige. For det å høre på hans ord, det var nøkkelen. Hun satte seg ved Jesu føtter og sa, nå tar vi en stund her ved Jesu føtter. Det betyr ikke at Maria var lat. Det betyr ikke at hun ikke kunne ha hjulpet Martha og så videre sånn. Men Martha drev å stresse seg rundt med alt mulig annet i stedet for å sette seg ned. Tenk når du får besøk av Jesus hjem, for han kom på besøk til den familien da. Martha og Maria var senere, og så Lazarus blir vekt opp fra de døde, og det er mye som skjer i den familien der. Men skjønner saken her, at det flotte er at Martha og Maria, de tok imot. Martha skal ha det at hun tok imot Jesus og høyste ham velkommen til sitt hus, står det. Men så er det at når de kommer inn i huset, da, vet du, så begynner hun å stresse med alt mulig annet. Og det som er problemet for mange som blir frelst, vet du, de begynner å stresse med alt mulig som kristen. De holder på å kave sånn som Martha drev med. Men det fantastiske er, Maria skjønner at nå er Jesus her. Nå er han på besøk. Nå må jeg benytte anledningen til å få sugd ut av det som han har. Så hun satte seg ved Jesu føtter for å høre på hans ord. Hør her. Det å høre, ikke bare høre hans ord, men å høre på det ordet som kommer ut fra Guds munn. Skjønner, Gud har et budskap, og han vil gjerne du skal få høre det, og han vil du skal få tak på det. Og Maria har valgt en gode del. Ett er nødvendig. Det står, ett er nødvendig. En ting er viktig, du skjønner det, nå får du vite det på dette møtet her denne formiddagen der, at det er en ting som skiller seg ut som er det nødvendige. Du kan gjøre mye annet rart, men skjønner du, ett er nødvendig. Maria har valgt en gode del, som ikke skal bli tatt ifra henne. Du skjønner det? Martha prøvde å forstyrre Maria i sin ro når hun hadde hørt på Jesus, men Maria hadde skjønt det, at ett er nødvendig. Når Jesus er her, så tar vi imot på hans ord og får tak i hva han sier. Hør her. Skjønner, Guds ord er et fantastisk tema.
Vet du at Guds ord, det var det som Maria hadde skjønt, at jeg må høre hans ord, må få tak i det som Jesus har å si. Og hvis du leser Bibelen, så vil du se det, vet du, at ordet var i begynnelsen hos Gud. Og ordet var Gud. Skjønner, Jesus er ordet, vet du. Halleluja, sier jeg da. Det er norsk og betyr halleluja. Skjønner, jeg kommer til å snakke litt sånn engelsk innimellom her. Så du skjønner, flott er det. At ett er nødvendig. Og du skjønner, ordet har blitt kjød og tatt bolig blant oss, men det står, ordet var i begynnelsen hos Gud, og ordet var Gud. Han er blitt til. Alt er blitt til ved ham. Det her står i Johannes 1, du kan godt slå opp med meg hvis du vil det, og du kan høre på meg hvis du heller vil det. I Johannes 1, 1 og 2 så står det sånn, at i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud, står det. Skjønner, det står ikke det var i begynnelsen hos Gud, det står han var i begynnelsen hos Gud. Altså, Guds sønn er Guds levende ord. Han er ordet. Og får du tak på han og sitter og hører på han, så selvsagt så er det skrevet en bok, en bibel, som er full av 66 bøker, som er full av Guds ord. Men du skjønner, det er det skrevne ordet, og det er veldig bra å få tak på det skrevne ordet, og vi driver her og studerer det skrevne ordet. Vi leser jo noe som står i det skrevne ordet. For det er viktig å ikke surre seg helt vekk i sin tro på hva som helst. Nei, saken er, men Jesus er ordet. Han var i begynnelsen hos Gud. Jeg vil du skal få tak i det som står i Johannes 1 her. At i vers 2 står det at han var i begynnelsen hos Gud. Det var ikke det som var hos Gud. Ordet er ikke bare det, skjønner du. Ordet er han. Han er en person. Han er det levende ordet. Derfor vil du finne han gjennom hele Bibelen. En av mine favorittbibliotek som jeg har hjemme, vet du, er Christ in the Bible. En bunke med bøker, et bibliotek med bøker, som er Kristus i skriftene. Det å få tak i at Jesus finnes der hele veien, vet du. Han dukker opp i Bibelen overalt. Når du leser om Daniel og Sadrak og Mesak og Abednego, ikke sant? Så det som tar luven, det er at det dukker opp en mann inne i ildovnen, fordi det var klasset i en ildovn, så sier da Nebukadnesar, jeg ser en fjerde mann som går rundt omkring inne i ildovnen, og de andre går løser rundt omkring, for de har kastet ikke vi dem bundet inn i ildovnen, og så går det en løs mann rundt der inne. Du skjønner, det var Jesus. Han er den fjerde mann i ildovnen, det er Jesus. Halleluja. Så det er veldig feil. Herlig. Det er for øvrig Oral Roberts sin spesialpreken, The Fourth Man. Du skjønner, fantastisk å vite det. At Jesus, han er i hele Bibelen. Han finnes der hele veien gjennom hele Guds ord. Og når du begynner å oppdage Jesus i skriftene, da blir Bibelen en veldig spennende bok. Inntil da, vet du, så kan Bibelen bli en voldsom virvar av teologi og alt mulig slags greier som du bare blir skakkjørt av. Og vi ser jo det. Det finnes mange folk som blir skakkjørt av å lese Bibelen hvis de leser den på en gæren måte. Men hvis du får tak på ordet, vet du, han er ordet, Jesus er ordet. Hvis du skjønner det som Maria hadde skjønt, vet du, at hun har valgt en gode del. Så en gode del er å ta Jesus sånn som han er. Han er ordet, the living word, halleluja. Jeg vet at jeg har mye på hjertet. Skal jeg prøve å være synkronisert, alt jeg beskriver, være fokusert her? Men så er det det, vet du, at jeg liker ikke tørre predikanter. Så jeg er veldig glad for at jeg har fått litt sånn vann her, da. For det, han er jo det levende vannet, men veldig bra å drikke litt vann. Mm-hmm. Dessuten så har jeg en stol her, vet du. Dette er viktig at du får med deg tidlig i min fase. Er det tidlig nå, har du holdt på lenge nå, sier du? Nei, jeg har nettopp begynt, skjønner du. Du skjønner det, den stolen her, vet du. Den har et spesielt en misjon i det møtet her. Det er ikke at jeg blir lat av og til. Det er ikke det at jeg blir sliten av og til. Men det er mer at av og til så vil jeg si noen ting som jeg vil du skal høre godt etter. Vi skal høre på det jeg sier når jeg sitter på en stol her. For det er noe spesielt som er på det. Og det første jeg da sier, og som du har fått tak i allerede, det er at ett er nødvendig. Det er det jeg har sagt når jeg sitter på en stol. En ting er nødvendig, det er å ta imot hans ord. Halleluja. Så det som kommer ut av Jesu munn, det er det første du må få tak på. Da går jeg over hit igjen for at du skal skjønne det. At her snakker jeg liksom mer sånn dagligdagstale, så kommer jeg noen ganger til å sette meg på den hellige stol, og du skal få kjenne det, at det er ikke paven som sitter der, det er Jesus som sitter der. Han er det levende ordet.
Amen. Unnskyld meg for stilen, men det er nemlig sånn at en av de tingene som har holdt meg gående i alle år, det er nettopp det, at selv om jeg da var skolert fra ung av, så er det sånn at jeg har hatt godt humør, vet du, og har gnist i øyet. Og du skjønner, det gjør også at jeg kjenner når vi preker Guds ord, så preker vi på den tørre måten, vi preker det på den levende måten. For det er det levende ordet, vet du, som virkelig tar tak, og som gjør at du kan bli litt satt ut når du hører på. Og jeg ble da, som sagt, blendet av Jesus. Det ordet tok tak i meg, og gjør jeg ble aldri den samme igjen. Det endret hele retningen på det jeg drev med. Jeg hadde tenkt å bli lærer, men du skjønner, jeg skjønte det med en gang, at Jesus, han er større. Halleluja for det. Okidok, vi skal lese litt mer for deg. For skjønner, det flotte er når du følger den tanken i Johannes da, blant annet her, så vil du se at i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Hvis du kommer ned til vers 14, vet du, i Johannes 1, så står det, ordet ble kjøtt og tok bolig blant oss. Vi så hans herlighet. Den herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Wow, sier jeg da. Det er vers 14 i Johannes 1. Skjønner, han er full av nåde og sannhet, og du skjønner, han er ordet. Husk på at han er full av det ordet som er full av nåde og sannhet. Jesus er nåde og sannhet. Du skjønner, loven ble gitt ved Moses, står det i verset foran, men nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Det er en kjempeforskjell å skjønne forskjellen på loven og Jesus Kristus. For forskjellen på Sinai fjell og Sions fjell. Halleluja. Jeg kan ikke forklare deg alt det der, vet du. Men bare sier det, at John Gesho, som du nevnte, vet du, han døde forresten ganske nylig. God og gammel. Halleluja. Men jeg hørte han i Sarons dal, vet du, i mine unge år, han sa kjempemye bra, som selvsagt var kjempebra, det skjønner du. Når du har bygd en så stor menighet som han hadde bygd i Korea, så skjønner du det, at han er verdt å høre på, det er flere som hører på han. Men det som er fantastisk, det er det, at han sa noe blant annet i sin preken som jeg aldri har glemt. Og det er det at han forklarte til en predikant han var på besøk hos, for å hende at han hadde invitasjon til å komme til å preke hos andre rundt omkring i Korea da, på den tiden de hadde startet i menigheten i Korea. Så var det sånn at han ble invitert rundt til andre predikanter og så videre sånn. Og gjorde det, besøkte andre predikanter. Han begynte egentlig et telt. Jeg kan ikke begynne å fortelle John Gishos livshistorie. Jeg bare sier han begynte med møter i et telt, vet du. Men det sprengtes, det tok fullstendig av med alle som ville høre dette budskapet. Men det flotte var, vet du, at han da ble invitert rundt omkring og prekte og så videre sånn. Og mens han da er og preker i en menighet, så er det, han preker om Galaterbrevet 3, 13 og 14. Ikke slå opp deg, bare sier det. Han prekte om det at Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, i det han ble en forbannelse for oss, for forbannet er verden som henger på et tre. Men han ble hengt på et tre for at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningen i Kristus Jesus. Han, det som vi har fått løfte om. Og så forteller han da sin forkynnelse om, han preker Jesus, ikke sant? Han preker friheten i Jesus, og så videre. Får sønnen frigjort der, blir du virkelig fri. Og det var et fantastisk budskap. Folk tok tak i det, var pipeåpent i møte. Men pastoren, vet du, som hadde invitert den, han ble surere og surere dess lenger ut i møtet de kom. Nå skjer ikke det med Erik her. Han kommer til å kjenne seg åpen hele veien, tvers igjennom. Han har fått tak på det her fra før, vet du. Men den pastoren som John Gesho prekte om, han ble sur, kan du si. Fordi han likte ikke John Gesho sin preken. Den var for glad. Den var for positiv, kan du si. Den var liksom for nye nåde. Og saken her var at John Gesho visste jo det, han spilte på folket som var der, ikke sant? Så han prekte til dem. Og saken var at innen møtet var slutt, så ble mange mennesker frelst, og mange ble fylt med hellig ånd, mange ble helbredet for sine sykdommer. De hadde et pangmøte, kan man si. Men John Gesho visste jo det, at etterpå så skal jeg da prate sammen med han karen som tydeligvis ikke likte min preken, kan man si. Og så treffes de da etter møtet. Og så sier han til John Gesho, jeg preker ikke sånn som du har gjort, sa han. Jeg preker, når jeg kommer, så får de vite hvor skapet kan stå.
Når jeg holder min preken, så gir jeg dem en slegge, liksom det. Nå min versjon, da. Jeg gir dem en trøkk i huet, kan du si. Jeg forteller dem hvor skal skapet stå, og forteller dem hva som rett og galt, og så videre sånn. Og så sier Jon Gisho et fantastisk svar til denne predikanten, som ikke bare svar til han, men som svaret til deg og meg. Han sa, du må flytte prekestolen, sånn, fra Sinai til Golgata. Du må flytte fra loven til nåden. Skjønner du, du må flytte fra Moses til Jesus. Moses gjorde en fantastisk jobb i sin tid. Men skjønner, Jesus kom, og han åpenbaringen av det som Gud hadde på hjertet. Det som Sinai-fjellet ikke kunne gi deg, det kunne Sions fjell gi deg. Og jeg sier, hvorfor sier du Sion? Ja, jeg kan forklare deg alt det du kan lese om det. Men jeg bor på Sion, vet du, ikke sant? Jeg jo satt med han på Sions berg. Men du skjønner, jeg må ikke blande inn for mange ting, for da blir du forvirret. Jeg siterer Jon Gisho, og jeg sier at han sa, flytt prekestolen fra Sinai til Golgata. Halleluja. Flytte fra loven, for da er det loven ble gitt på Sinai bjerg. Og så er det sånn at flytte til Golgata. Hva skjedde på Golgata? Jo, det er korset og friheten og Jesu død og begravelse og oppstandelse kommer i lyset av Golgata. Det er fantastisk å flytte prekestolen, vet du, fra Sinai til Golgata. Derfor er det veldig fint at jeg har en flyttbar prekestol her. Halleluja, det er veldig fint. Da skal jeg sette meg her igjen. Ikke fordi jeg nå begynner å bli sliten, men fordi jeg har noe viktig å si. Det er veldig bra, altså. Jeg har, skjønner du, på bibelskolen på OK, så har jeg en sånn stol som det er, som jeg sitter på en hel del. Og jeg sier alltid dem på bibelskolen at husk på det, når jeg sitter der, da har jeg noe å si som du må få tak på. Så jeg sier til deg nå allerede at du har allerede skjøtt. Ett er nødvendig. Maria har valgt en gode del. Det sa jeg sist jeg var oppe i stolen her. Neste jeg da sier, og som jeg egentlig burde ha satt meg ned for å si da, men jeg sier det herfra, at flytt prekestol fra Sinai til Golgata. Flytt fra loven til nåden. Halleluja! Og det skjønner jeg må lese for deg, vet du, det som står der i Johannes 1, så for Jesus er ordet og Johannes evangelium er fantastisk når det gjelder akkurat det her. Men han sier blant annet da i Johannes 1, så sier han fra vers 1, i begynnelsen var ordet, ordet var Gud, ordet var Gud. Han var begynnelsen av hos Gud, og så videre sånn. Det har jeg sitert allerede, jeg vet det. Men så når du kommer lenger ned i budskapet, vet du, om ordet, så vil du blant annet se at vers 16 av hans fylde i Johannes 1, 16, står det, av hans fylde har vi alle fått. Det er nåde over nåde. For loven ble gitt ved Moses, nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Det er en fantastisk sak det, som gjør at Sinai kom med loven, mens Jesus kom med nåden og sannheten. Du skjønner, vi har flyttet over det. Av hans fylde har vi alle fått, står det. Deilig, altså. Av hans fylde har vi alle fått. De har blitt full av den hellige ånden og av Jesus. Av hans fylde har vi alle fått. Det er nåde over nåde. Vet du, jeg lurer på hva er nåden for noe? Ja, her får du vite hva nåde over nåde er. Nåden står i kø med andre ord. Det er sånn at nåden frelste folk, og så er det også sånn at nåden fyller deg med den hellige ånd. Vi kommer tilbake til det en eller annen gang, et eller annet sted, som du får høre mer om nåden. Akkurat nå, så jeg har reist meg opp igjen, for jeg er fortsatt på det sporet, at velg Marias gode del, ordet. Vi skal snakke litt mer om ordet. Lillemor følger med på klokka og alt sånt. Jeg skal ikke spørre henne om det. Jeg har med henne som, du vet at i en kirke så må man ha en prest og en klokker og en kirketjener. Ikke sant? Og det er klart at jeg har med meg da lillemor som en levende klokke når jeg er ute og preker. Så, men det er for tidlig å begynne å dra inn klokka nå, altså. Men jeg bare sier det, at hun kommer til å gjøre en bra jobb som klokker. Hun vet nøyaktig hvor lenge jeg har prekt her nå. Så det er hun som vet, det vet ikke jeg. Tenk om du skal begynne å stige. Da tenker du på andre ting enn ordet, hvis du begynner å tenke på klokka. Hør her. Jeg sier til deg. Det ordet, vet du, som Jesus er, og han er ordet. Det ordet
Det beskrives mange steder utover i hele Bibelen, og blant annet da, hvis vi går i Johannes evangeliet, så vil vi se at han dukker opp hele veien. Og du vil se også mange andre skriftsteder i Bibelen, hvor det forklares, og jeg skrev en bok en gang, som var en andagsbok, som jeg kalte Himmelsk helsekost. Himmelsk helsekost, hva er det? Jo, Johannes sier i kapittel 6, han er brødet som kommer ned fra himmelen. Den som spiser av det brødet, han har evig liv. Du skjønner, fantastisk å få tak på det ordet som kommer fra himmelen. Er noe mer enn bokstaver og trykksverte. Det er det levende ordet. Det er han som er det ordet, og han er mat. Han er maten fra himmelen. Du kan spise det levende brød. Det er mer enn manna, står det. Manna fikk de ørkene, vet du. Men det fantastiske er at vi har fått brød fra himmelen. Han er brødet fra himmelen som vi spiser. Så vi skal se litt på det brødet nå. Kan du, nå skal vi ta en sånn brødlunch midt i prekene her. Sånn. Og da er det sånn at ordet sier, for eksempel i Johannes 6, så står det om at han er livets brød. Det er, jeg er det levende brødet, sier han, som kom ned fra himmelen. Og hvis noen spiser dette brødet, kan han leve evig. Brødet som jeg skal gi er mitt legeme som jeg vil gi for verdens liv. Johannes 6,51, for deg som vil notere deg det bak øret. Men der står vel mye rart fra før bak øra dine, så ikke skriv det der. Vet du at til og med Jesus, når han blir fristet av djevelen, for Jesus hadde jo en krasj med djevelen, ikke bare en gang, han avvepnet til slutt djevelen og satte ham med åpenlyset skue og så videre. Sånn. Men i Johannes, vent litt, altså i Lukas 4,4. Det er interessant, for da er djevelen i ferd med å friste Jesus og sier, kan ikke du ta disse stenene og be at de skal bli til brød? For Jesus var jo sulten, han hadde fastet lenge og så videre sånn. Mye å si om det her som ikke rekker å si noe. Men du skjønner, Jesus sier, Jesus svarte ham, det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord, eller av hvert ord som går ut av Guds munn. Skjønner du, det ordet som Maria hadde skjønt, det er det ordet som Jesus er, og det står her, vi lever av det ordet. Oi, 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 hvis du kan få tak på det. Du lever det levende livet som du har fått når du blir født på ny. Det spiser ordet, vet du. Du lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Du lever ved levende ord fra levende Gud. Halleluja. Og det er fantastisk, vet du, at jeg får være her og bare dele med deg noen tanker som leder deg på rett spor når det gjelder Jesus. Men det flotte er det at det ordet, vet du, det er det levende ordet, og vi lever ved det ordet. Vi spiser det ordet. Halleluja. Jeg har egentlig innledning, tre punkter og avslutning som vanlig, men jeg sier ikke i dag hva det er for noe. Kan du finne ut etterpå, får du tydninger på den siden. Men nemlig, hvis jeg går over til Paulus da, for da har vi hittil vært en tur hos Jesus. Vi har vært her og sagt litt fra Jongesho. Og så når jeg setter meg på stolen neste gang, skal jeg dele noe med deg som Paulus har å si. Fordi Paulus, vet du, han er jo den som gir deg fasiten på resten av Bibelen. Bibelen er en fantastisk bok. 66 bøker, 39 pluss 27, fantastisk Bibel. Vi tror på at Jesus er i hele Bibelen. Men saken er at når du får tak på Paulus, vet du, så har han noe av fasiten på det som er i Bibelen tidligere. Fordi nemlig han gir deg summen av Guds ord på en måte. Jeg sier bare sånn, ja, når jeg gikk på Bibelskole i Amerika, vet du, så var det en av de store åpenbaringene var The Pauline Revelation. Altså den åpenbaringen som ble gitt til Paulus, ikke sant? Og det var mer enn at han møtte Jesus på veien. Det var sånn at The Pauline Revelation, det er den åpenbaring som Paulus gir oss. Ikke minst i for eksempel Efeserbrevet og Korinterbrevet og Galaterbrevet, så gir han oss essensen av noe av det som gjelder og som stikker ut. Og det skal ikke jeg begynne å gi deg nå. Jeg skal bare sette meg ned på stolen litt og gi deg noe av Paulus. Halleluja. Går det bra med deg? Ja, jeg håper det, vet du. For jeg er jo ikke her for at du skal ha en sur formiddag. Jeg er jo her for at du skal få kjenne det. Det var ikke så verst å høre han der Åga likevel. Jeg vil at du skal kjenne det. At broder Åge, vet du. Bruker å kalle meg av og til det broder Åge den yngre, ikke sant?
For det er klart det finnes jo andre som har bært det samme fine navnet. Åge Martin Åleskjær heter jeg. Det betyr liten, modig stamfar, betyr det. Bare sånn, det er helt sant. Martin betyr den modige. Åge betyr liten, modig stamfar. Altså, Åge og Martin til sammen gjør liten, modig stamfar. Og saken er nemlig det at etternavnet er Åleskjær, og det går vi ikke inn på nå. Det er skipt, vet. Noen tror det er ute på Sørlandet, vet du, Ålefjær og Åsekjær og sånn. Nei, det er Åleskjær er i skipt, vet. Det er helt klart. Og viktig å begripe. Så hvis du er fra Skiptvet, så er du velsignet bare på å bo der. Det er sånne dønninger i hele fylket og i hele kommunen at det er helt herlig. Hør her, jeg skal lese for deg hva Paulus sier i Rombrevet 16. Han sier nemlig noe mer om ordet. Husk på at Jesus var ordet. Han er ordet, han er blitt kjød. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Så vil du se i Rombrevet 10 at Paulus røper noe mer om ordet. Han sier at ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. Du skjønner, ordet er i himmelen. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Jesus er ordet, og det vi spiser, det ordet vi lever ved ordet. Men Paulus forklarer, og jeg leser fra Rombrevet 16, og jeg hopper rett ned til vers 6-10, så står det, men rettferdigheten av tro taler slik. Si ikke i ditt hjerte, hvem skal stige opp til himmelen, det vil si for å hente Kristus ned? Eller hvem skal fare ned i avgrunnen, det vil si for å hente Kristus opp fra de døde? Men hva sier den? For det snakkes om hva sier rettferdigheten av tro. Jo, hva sier den? Ordet er deg nær, står det. I din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. Du snakket om at vi hadde fått tak på troens ord. Her er det. Her er troens ord i sin kjerne. Det er det at det er deg nær i din munn og i ditt hjerte. Det er troens ord som vi forkynner. For dersom du bekjenner med din munn at Jesus er Herre, og tror i ditt hjerte at Gud har oppreist ham fra de døde, da skal du bli frelst. Halleluja. Du blir frelst, vet du, ved det levende ordet. Du skjønner, det ordet er sånn, det tar imot det i ditt hjerte. Når du tror det i ditt hjerte, bekjenner det med munnen, så blir du frelst. Det er engelsk, og det gjør at du får i ditt hjerte et wow, når du skjønner det. Det betyr, wow betyr oi på norsk. Skjønner, Gud vil du skal få tak på et sånn oi-evangelium-opplevelse her i dag. Det er fantastisk. Ordet er det nær, vet du. Det er ikke bare himmelen. Det er ikke bare Jesus som er ordet. Det er sånn at han har flyttet inn, vet du. Ordet er det nær. Det er i din munn og i ditt hjerte. I ditt hjerte og din munn. Og så er det fantastisk å oppdage det, at Jesus som det levende ordet, han bor i ditt hjerte, men han bor også i din munn. Og derfor kan du med din munn bekjenne at Jesus Kristus er Herre, og i ditt hjerte tro at han er stått opp fra de døde. For det er noe av det som er med Jesus, det som virkelig tar inne svingen på budskapet om Jesus, er at han sto fra de døde, ikke sant? Han døde på et kors, ja, men du skjønner at han sto opp fra de døde. Det gjør at uten ord om oppstandelsen, sier Paulus i 1. Korinther 15, forklarer det at hvis vi ikke får tak på at Jesus stått opp fra de døde, da var tro ingenting. Da er vår forkynnelse tom, sier Paulus. Hvis ikke vi får tak på at Jesus sto opp fra de døde. Hele greia er han sto opp fra de døde. Og derfor har vi en levende Jesus. Han lever og er den samme i går og i dag til evig tid. Jesus har stått opp fra de døde. Og det gjør at denne oppstandende Jesus, den gjør at du har liv på innsiden, vet du. Jesus flytter inn ordet i deg, ordet i din munn og i ditt hjerte. Det gjør at den levende Jesus, han lever i deg. Halleluja. Jeg må ta meg en sving her sånn. For du skjønner det. Jeg vet at jeg, nå begynner jeg der at klokka har begynt å tikke også. Lillemor har våknet nå. Det er fint, Lillemor. Jeg har bare ett punkt igjen. Heng på, skal du få se. Men det flotte er det at jeg husker å dele en opplevelse med deg på veien. Jeg skjønte en dag. Det der at vi har stått opp sammen med Jesus. Vi er oppreist fra de døde sammen med Jesus. Vi lever et liv fordi han har flyttet inn i oss. Så jeg ble så begeistret, vet du. Jeg hadde fri akkurat den dagen da. Hjemme fra jobb, og da jobbet jeg fortsatt på skolen.
på Navestad skole. Men jeg var ute og prekket hele tiden, så hadde jeg skjønt det, at Jesus lever. Han lever i oss, han lever i meg. Jeg er reist opp fra de døde sammen med Jesus. For det snakkes åndelig. Det er ikke sånn at kroppen min har stått opp enda. Det, vi skal få en herlighetskropp en dag. Men saken er at vårt indre, vet du, har blitt født på ny. Vi har fått del i livet. Jeg er reist opp sammen med Jesus. Og det gjorde jo at jeg måtte ta meg en tur ut i byen. Bodde i Sarpsborg den gangen. Og jeg hadde lyst til å, du vet at jeg er litt gal. Det er herlig, vet du, kristne mennesker må være litt smågale, kan du si. Folk er alt for seriøse på feil måte. Så det er viktig å være gale på den gode måten. Halleluja. Så saken er at jeg er gal nok, vet du, til å gå opp i byen og fant ut at jeg skal gi noen tak i det budskapet her, at vi er stått opp fra de døde. Så jeg gikk opp til en kar da, som jeg sa det at... Har du møtt noen gang som er stått opp fra noen gang som er stått opp fra de døde, sa jeg. Har du møtt noen som er reist opp fra de døde? Nei, det hadde jeg ikke hørt noe om. Nei, men da rakte jeg ut hånden og sa, kan du hilse på meg, sa jeg, for jeg er stått opp fra de døde. Jeg er oppreist fra de døde. Og så la jeg en del av budskapet i Rombrevet 6, at vi døde med Kristus, vi er oppreist fra de døde sammen med han, og så videre sånn. Men det er klart, han står jo på meg han fikk vel sjokk, regner jeg med. Men så gikk jeg videre til en annen kar som jeg kjente litt bedre, da, og som jeg brukte å være sammen på møter og sånn. Så han, vet du, han ble jo så begeistret når jeg forklarte han, vet du det, sa, at har du møtt noen gang som er stått opp fra de døde, sa jeg. Nei, det har jeg ikke opplevd også. Det er mye fint jeg har vært med på. Men jeg har ikke møtt noen som er stått opp fra de døde. Ja, men da er du glad du møtte meg, sa jeg. For jeg er stått opp fra de døde. Og da skjønte han jo at han var stått opp fra de døde også. Vi oppreist sammen med Jesus, ikke sant? Og han er liv. Og det gjorde at vi fikk en sånn salig dag. Han jobbet på et firma oppe i Sarpsborg som gjorde at vi dro opp til gjengen, for jeg var innom der av og til. Dro opp og besøkte kollegene hans, og det var egentlig et begravelsesbyrå, by the way. Så det er jo ganske interessant. Fordi på pausa i det begravelsesbyrået, så hadde vi virkelig en oppstandelsesdag. Altså, vi frydet oss og gledet oss i at Jesus reises opp fra de døde for de å frelse de fleste i det der begravelsesbyrået der var det. Og det flotte er det, at hele den dagen, vet du, så kjente jeg den var satt av til å feire Jesu oppstandelse. Ikke bare at han var stått opp, men at jeg er stått opp sammen med han. Halleluja. Så du kan ta den dagen her som en sånn feiring av din oppstandelse fra Jesus, fra de døde ved Jesus Kristus. Halleluja. Det skulle jeg egentlig sagt mens jeg satt der, men jeg greide ikke å sitte mens jeg sa det, for jeg er for salig for meg. Halleluja. Jeg reiste opp fra de døde sammen med han. Prise Gud. Nå går jeg inn for landing. Du vet, da setter jeg ut flapsen, gjør meg klar til å lande, finner landingsstripa, og vi skal finne den om litt grann. Men det er ikke helt ferdig, jeg er bare inn for landing. Du har vært med på flytur noen ganger, ikke sant? Hvor du reiser opp, og så er du oppe der oppe og svever, og så skal du gå inn for landing, og da må du dra ut flapsen, og så videre sånn. Mye å si om det når du... Og Rygge flyplass er ikke det samme som den en gang var. Det er en annen sak. Det kommer vi tilbake til. Ikke nå. Ikke nå. Hør her. Bli med meg til 2. Korinterbrev 1, 19 og 20. For det er flott å skjønne, vet du. At i 2. Korinter 1, 19 og 20, husk på at ordet er hos Gud, Jesus er ordet, ordet er i oss, vi bekjenner han, vi har reist opp sammen med han. Men så står det sånn, i det siste avsluttende punktet mitt her, er at Guds sønn, Jesus Kristus, det står i 2. Korinterbrev 1, vers 19-20, for Guds sønn, Jesus Kristus, som ble forkynt av oss, hos dere, av meg, Silas og Timoteus, han var ikke ja og nei, står det, men i ham er det bare ja. For så mange som Guds løfter er, her kommer det, skjønner du, for så mange som Guds løfter er, i ham er de ja, og i ham er de amen. Gud til ære ved oss. Halleluja. Hør her. Bibelen er full av løfter. Flere tusen løfter. Bibelen er full av masse løfter om frelse og helbredelse og fylle med hellig ånd og liv i ånden og hele, alt sammen finnes i boka, vet du. Men saken er at så mange som Guds løfter er, for de er mange, skjønner du, i ham har de fått sitt ja.
Skjønner, løftene er noe mer enn løfter. De har fått sitt ja. Det vil si at løftene er, har fått et, og det sier ved oss, vi sier ved det vårt amen. Du skjønner, vi sier amen til løftene som har blitt ja, men alle Guds løfter har blitt ja. Og det gjør, vet du, at vi kan leve hele livet på de løftene fra Gud. Vi kan kjenne det at takk Gud for hans løfte. Jeg kjenner det når vi har vært igjennom en koronatid nå, for eksempel, så kjenner jeg noen av løftene fra Bibelen har virkelig vært herlig å lese. Jeg vet ikke om du leser dem, men når du leser sånn som Salme 91, for eksempel, så er det virkelig det er som å åpne bankboka, vet du, og skjønne det tilhører deg. Det er en del av de løftene som tilhører deg. Så om du ikke oppdager noe annet i Bibelen, så oppdager det at Salmenes bok, den er midt i boka, vet du. Halleluja. Og du skjønner, I salmenes bok da, som David lever og koser seg, snakker med Herren er min hyrde, han lar meg ligge i grønne enger, han gir meg hvile, leder meg til hvilens vann, og han vederkveger min sjel og så videre, sånn. Skal ikke ta salmen, det er salmen 23, bare by the way. Som barn så lærte jeg salmen 23, jeg ble påbudt å pugge salmen 23, men salmen 91 sier at den som sitter i den høyeste skjul, som bor den allmektige skygge, han sier til Herren, og sier til Herren, min tilflukt og min borg, min Gud, som jeg setter min lit til. Og så går du nedover hele veien, han skal fri der fra fuglefrangens snare, fra ødeleggende pest, og så videre, og så videre. Og så står det til slutt, med et langt liv, står det, skal jeg mette ham, og la ham se min frelse. Salme 91, vers 16, for deg som vil ha det her på trykk, kan du si. At Jesus sier at med et langt liv vil jeg mette ham. Skjønner, det er noe med det når du spiser et godt måltid, vet du. Så er det sånn, du blir jo mett til slutt. Ikke sant? Halleluja. Og du skjønner, Guds ord er sånn, og det livet vi har med Jesus er også sånn. Du skal leve til du blir mett, vet du. Du skjønner, Gud vil mette deg med et langt liv. Han, du, så lenge du er sulten på livet, så har du muligheten til å fortsette, ikke sant? For det gjør at du har noe som du spiser hele veien. Og så, med et langt liv vil jeg mette ham. Når han gir deg det lange livet, så kjenner du det. Han metter deg med et langt liv. Jeg ser det at ingen av dere er mett enda. Det er ikke mett i det hele tatt. Dere kjenner dere har lyst på mer. Dere kjenner dere vil leve mer. Og selv om vi lever i en forferdelig verden som er et sirkus uten like, så er det fantastisk. Vi vil leve lenger. Halleluja. Vi vil være på det sirkuset. En av grunnene til at jeg kjenner jeg vil leve lenger er det. At noen lurer på, når kommer Jesus? Kan du få svar på det, vet du? Når kommer Jesus? Jo, da sier Peter, vet du, som startet hele butikken, han i Apostlenes gjerninger, da, han sier i 2. Peters brev 3:9, så sier han at grunnen til at Jesus drøyer, han har ikke kommet enda, vet du, har du oppdaget det? Jeg husker jeg vokste opp i en tid hvor alle snakket om Jesus gjenkomst, og nå kommer Jesus, og 1967, det var veldig sånn feber på det, for da hadde Israel fått tilbake Jerusalem og så videre, sånn. Det var veldig liksom greier da. Alt mulig leser du inn liksom i Bibelen og prøver å ha et slags holdepunkt, så de sa, nå kommer Jesus, nå kommer han, for nå er Jesus, nå har Jerusalem fått, Jerusalem skal ikke nedtrådt av hedninger til hedningstider til ende, så nå er hedningenes tid til ende, så nå kommer Jesus. Men han kom ikke, vet du. Oppdaget du det? Har du oppdaget at Jesus kom ikke i 1967, kom ikke 68, eller kom ikke 70 heller? Han kom ikke. Hvorfor ikke det? Nei, for det er noe mer, skjønner du, som gjør at selv om det er noe av det oppfyllelse som viser at vi er inne i de siste dager, så er det likevel sånn, at 2. Peters brev 3 fra vers 9 sier, han venter i sitt tålmod, står det. Fordi han vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetens erkjennelse. Så, altså, Gud er ikke fornøyd med antall frelste, kan du si. Så han venter på innhøstningen. Du kan lese om det samme i Jakob 3, hvordan det kommer en innhøstning, skjønner du, som blir avslutningen på denne tidsalder. Og det hører vi i pakka før Jesus kommer. Jeg lurer på, når kommer han? Jo, nok når himmelen er full, når Bonkes drøm har gått, populate heaven and plundering hell, er det som er hele greia. At vi skal mette Gud, vi skal bli mett med et langt liv, men vi skal også kjenne Guds plan går i oppfyllelse når nok mennesker har tatt imot frelse. Han
drøyer i sitt tålmod. Han vil at alle mennesker skal bli frelst. Han vil ikke at noen skal gå fortapt. Ja, kommer alle til å bli frelst? Så sier hun, nei, men du skjønner det at alle som er åpne og tar imot, kommer til å ta imot det. Men budskapet er for alle. Gud vil frelse alle mennesker. Halleluja og amen. Og reis deg opp på dine føtter. For eneste måten å få Åge til å stoppe prekingen på, det er at du reiser deg, vet du. For det er klart det, da bruker jeg å fortsette mens folk står. Så da er jeg over på avslutningen av preken der, når du liksom får det stående. Men det gjør jo at lovsangerne skjønner hintet og kommer opp og gjør seg klar her. Og det er deilig. For noe av det som mer er saken, det er at i et møte som det her, så tror vi på at Guds kraft er her. Vi tror at Jesus er her. Vi tror at det går an å oppleve dette som vi har snakket om. Vi tror at det går an å bli frelst her. Vi tror at det går an å bli helbredet for sine sykdommer her. Vi tror at det går an å bli døpende hellige ånd her. Vi tror at alle Guds løfter har fått sitt ja. Vi har ikke glemt det, vet du. Løftene har fått sitt ja gjennom Jesus Kristus, og alle løftene du leser er ja, vet du. Og det er flott å se at stadig så får vi be med mennesker som opplever Guds løfter slår til, og det treffer, og de blir helbredet for sine sykdommer, og de opplever også å bli fylt med Hellig Ånd, og de blir frelst. Så derfor er vi veldig, veldig glad for det. At vi helt enkelt, veldig enkelt, skal gjøre sånn. At hvis du et lite øyeblikk lukker dine øyne, og dere må holde dere klart å synge etter hvert, men ikke enda. For saken er, du kan lukke dine øyne, bøye ditt hode, kjenne at akkurat nå så gjør du som Maria, vet du, du fokuserer, du kjenner det at ett er nødvendig. Maria har valgt den gode del er Jesus, det er ordet, halleluja. Hvis du kjenner, mens du har lukket øynene og bøyd ditt hode, hvis du kjenner at du trenger å få visshet om frelse, da, hvis ikke du vet at du vet at du vet at du er på vei til himmelen, så er jeg veldig glad for å gi deg førsteplassen i køen. Om det er noen her, og hvis det er noen som hører på denne siden, så kan du ta imot det akkurat nå, og du kan løfte hånda di der hvor du står og kjenne det. Ja, Åge, det er meg. Det gjelder meg. Jeg trenger å kjenne at jeg får Jesus inn i mitt hjerte og får fred med Gud i mitt indre. Nå vet jeg at i et sånt møte som det her, så er vi stort sett frelste alle mann. Men det flotte er det at vi er glad for å ha Jesus i vårt hjerte. Så hvor mange er det her som har Jesus i sitt hjerte? Som, tja, halleluja, det er vidunderlig. Jeg er frelst på grunn av Jesus. Så er det sånn at hvis du er syk, så er det sånn at Jesus som preker, han gikk omkring og helbredet de syke. Han gikk omkring og gjorde det godt og helbredet alt som underkut av djevelen fordi Gud var med ham. Så Jesus er fortsatt en helbreder. Han er ikke bare en frelser, han er en helbreder. Han vil helbrede deg for dine sykdommer. Så det gjør at det er noen her som kommer til å bli helbredet for sine sykdommer. Halleluja. Hvis du har noen sykdom som du vil de skal be for, så kan du løfte hånda di. Bare vær frimodig, ikke vær redd. Bare løft opp hånda di, så skal du holde den opp et lite øyeblikk. Da kan du legge den andre hånda over brystet, fordi på syke skal de legge sine hender, og det fine er at du kan legge hendene på deg selv, vet du, for du har hender, og du kan være en troende som har hender. Det flotte som også er herlig, det er når vi gjør det her og slipper det løs, så kommer Guds nærvær i nærværet her. For det står der hvor to eller tre er samlet i mitt navn, så er jeg midt iblant dem. Han er her, vet du, han som helbreder syke er her. Og det gjør at i Jesu navn så ber jeg for deg, ber for deg som har lagt din hånd på kroppen din. Takk deg, Herre, fordi du er Herren vår lege. Takk fordi du tok våre sykdommer på deg og bar våre plager. Takk for vi skal bekjenne det, at helbredelse skjer i dette møtet denne søndag formiddag. Takk og takk, Jesus, at her og nå så forsvinner smertene. Her driver du ut plager i Jesu navn. Kall det bestendo bare å sika opp og gjøre, halleluja, halleluja, repesiria mondes keleveit og mori bastelo avandoro halabatika marresikotos da pesta keria macellos, halleluja, halleluja. Ja, jeg har ønsket lenge å nå gjennom til deg når det gjelder å bringe min helbredelse inn i din kropp. Jeg har søkt å finne anledninger hvor jeg kan treffe deg
og du er fokusert på en måte som gjør at sykdommene dine slipper, og helbredelsen kommer. Og den timen er nå, for jeg er nå, sier Herren. Jeg er den samme i går og i dag til evig tid. Jeg er nå virksom i ditt liv. Jeg er her, og jeg er her nå, for at du kan si tusen takk, Herre, for at du helbreder meg i Jesu navn. Og amen, amen, amen. Nå kjenner jeg det at Åge er ferdig. Men Jesus er ikke ferdig. Han fortsetter her. Han lar sin kraft virke i møtet her. Men jeg skal gå og sette meg. Jeg har ikke engang spurt klokkeren hvordan det går, for at nå er vi på overtid for lengst, Lillemor. Jeg skjønner det. Men det flotte er det, vet du, at nå synger vi pris og lov til Herren. Dere leder oss an, og jeg går og setter meg. Wow, wow, wow. Fader Gud, vi gir deg all ære, lov og pris, Herre. At så et elsket Gud verden, at han ga sin sønn en enbåren. For at hver den som tror på ham og ikke skal gå fortapt, men blir frelst for evig liv. Vi takker deg, Jesus, at du er ordet som ble oss nær. Ordet som har kommet og forvandlet våre liv. Vi takker deg, Hellige Ånd, for ditt nærvær, for din forvandlende kraft. Og vi gir deg all ære, lov og pris. Og alle sammen sa amen, amen, amen. Fantastisk, skal vi gi en skikkelig applaus til pastor Åge. Det er fantastisk preken. Elsker hans forkynnelse. Halleluja. Jeg vil bare, før jeg lyser velsignelsen over dere, jeg vil bare si at om du ønsker personlig forbønn også, og noen å prate med, så bare kommer fram hit etter møtet, så er alltid noen i kirken her som vil være med og be sammen med deg. Halleluja. Guds ord sier han sendte sitt ord og leget meg. Guds ord sier at hans ord, Guds ord, vender aldri tommen tilbake igjen. Land, land, hør Herrens ord. Framfor enhver utgytelse av Guds ånd, så må ordets forkynnelse gå fram. Vi sådd i den gode jord. Derfor tror vi på forkynnelsen. Hvordan kan de tro på noen som de ikke har hørt om? Hvordan kan de høre hvis ikke noen forkynner? Så vi takker deg, Fader Gud, for ordet. Takker Fader Gud for Åge og Lillemor. Vi bare velsigner Åge og Lillemor. Vi velsigner Thomas og hele Oslo Kristesenter som har stått opp som et fyrtårn og til inspirasjon og eksempel, Herre, for oss andre kirker til å kunne bli inspirert og lære av deres erfaring. Så vi bare velsigner Åge og Lillemor, Herre. Vi ber om mange, mange år til av forkynnertjeneste, av gleden i Herren er deres styrke, av helse og sunnhet, av økonomisk velsignelse, at du åpner døren. Og vi takker deg, Fader Gud i himmelen, at det beste ligger fortsatt framfor dem. I Jesu Kristi navn. Tusen takk for at du tunet inn, og at du var sammen med oss på dette programmet. Vi håper det var til hjelp og til oppmuntring i din hverdag. Dersom du ønsker å ta kontakt med oss, kan du gjøre det via nettsiden vår, østfoldkirken.no, og vi setter veldig pris på å få tilbakemeldinger dersom det programmet her har vært oppmuntring for det, eller til hjelp for det, så setter vi stor pris på å høre det. Ha en velsignet uke.